Da er han Birk kommet oss hjemme til Gran Canaria. Etter å være i Ålesund i nesten en måned. Hils på litt venner og familie. Så nå er vi back in action. Men skal utover hjemme, så har jeg vært på båten alene og gjort den klar. Fikset et par små prosjekter vi har hatt liggende. Litt vedlikehold og litt, litt planlegging. Og så nå i denne uka, disse uken vi har i lag nå, så har jeg valgt på med litt opplæring av diverse. Alt fra elektronikk til motor til, ja, alt som vi måtte kunne. Vi behøver noen uker her i lag, der vi, jeg lærer vekk alt jeg kan. Og gjør gutta klare for avreise til Atlanten. Nå gjenstår det bare noen små ting før vi er klare for Atlantavskryssingen. Det er om noen uker fra nå. Vi har nå forleden akkurat fått problemer med bowthrusteren vår. Den røyk når vi skulle fylle diesel. Så det må vi se på om vi skal få fikse i Las Palmas da, eller om vi skal vente i Atlanterhavet. Eller Karibien. Så nå driver vi egentlig bare og krysser av de siste tingene på lista. Og gjør oss klar til å gå i karantene da, før havkryssingen. Som dere sikkert har fått med dere, så har ikke vi postet videoer på en sånn. Det er fordi vi ikke har filmet noe særlig. Men nå er det slutt på. Nå er vi back in action. Tilbake til eventyret. Så nå skal vi filme og kose oss og ja. Bohemian sesong 2. Bam.